concept de fit. Hein? On se moucher, les gars. Mais... C'est bon, allez, c'est une dernière. Il est pas le bon. Hi. Hi. Bob Larsen. Kartoffel i halsen? Ja, det kan du si. Kartoffel. Hei. Velkommen til en ny dag her i deilige Danmark. I dag, som i forrige video, så har jeg med meg mitt fantastiske sidekick. Lars. Og i dag så har vi tenkt til å smake på et nytt øl vi har vært på matbutikken her i Danmark og kjøpt. Her finner du IPA-er, pale ale, hveteøl, stout. Det er jo sånn i Danmark at vi får kjøpt både øl, vin og brennvin på matvarebutikker. Utvalget av øl er kanskje litt preget av hva butikkene er interessert i å ta inn, men litt annerledes øl enn det vi har hjemme i Norge og Sverige, det er det. Så i dag så har vi kjøpt et nytt øl, og det er faktisk ikke et dansk øl denne gangen. Det er et engelsk øl. Det tror jeg faktisk er brygget i London. Eller, jeg vet at det er brygget i London. Ja. Og ølet vi skal smake på i dag, det har jeg her. Det er en gul etikett, og det er Fuller's, som er bryggeriet. Og grunnen til at jeg vet at det er et London-bryggeri er for at det står at det er brewed beside the Thames. Og ja, vi har jo hatt litt geografi på skolen, så... Ja, ikke jeg. Nei. Thamesen, har du hørt om den? Nei. Nei. Hvem var han? Ølle, det heter Honeydew, og det er en økologisk golden ale. Alkoholprosenten, det er 5%, og den er brygget med korn, honning, humle og selvfølgelig gjær. Da er det ikke så mye mer å vente på. Det er bare å smake. Pop the top. Pop the top. Er det bare meg, eller får du også sånn feeling at det her er en person? Hæ? Jo, det er litt. Ok. Er du klar? Yes. Oi. Jeg var dårlig på å beregne mengden i glasset, da, men det er lykkedagen din jo. Ja da. Når vi ser på glasset vi har valgt i dag, så har vi gått for nok et dansk kjøkkenglass som du finner i en leiehytte i Danmark. Ja da. Og det første vi kan se på, det er jo fargen. Typisk ølfarge, er det ikke det? Ja. Den er jo, det er jo en golden ale. Ja. Så gyllen i fargen, klar. Skum er litt luftig. Er litt skum, ja. Hvitt skum. Ja, veldig hvitt. Ja, du mistet faktisk litt skum. Ja, jeg gjorde det.
Og jeg vet ikke om det kommer på video, men det er ganske bra karbonert. Mye små bobler. Skal vi se om vi finner noe honning i den ølen, i gjelle. Ja, nå har du lært. Ja, den lærer seg. Ja. Lenge man lever, er det ikke noe man sier. Jeg synes det er faktisk litt vanskelig å lukte og smake på øl ute i... I storm. Ja, i vind. Styrkuling. Nei, men jeg føler det er noe sødme her. Ja, det gjør det. Det er sødme der. Humle kjenner jeg ikke. Det er ikke noe blomst eller noe sir... Nok en gang så inhalerer jeg øl. Det er ikke noe citrus eller... Nei, det er... Tropisk, det er... Da er det nærmere honning, for honning, å si det da. Ja, faktisk. Skal vi smake da? Ja, vi får gjøre det vel. Skål! Skål. Den var litt vanskelig den der. Den var litt vanskelig, men... Det kommer litt... Han er litt søt i ettersmaken, kanskje? Ja, det er det. Men det jeg får veldig er at han er veldig sånn crispy. Eller sånn crisp. Skjønner du hva jeg mener da? Veldig ren i smaken. Ja. Ikke sant? Ja, jeg synes det. Den var god. Hva smaker vi til? Mm-hmm. Det er viktig å smake mye. Jeg synes ikke... Ja, litt bitterhet. Ja. Nei, ikke veldig mye. Ikke veldig mye. Den lukta mer honning enn det den smaket. Ja. Jeg får litt, ja, en ren øl. En ren øl. Med litt, du får litt sødme sånn etterpå, når du har drukket litt, føler jeg. Jeg er enig med deg, det er et øl som faktisk lukter litt mer enn det det smaker. Faktisk smaker. Ja. Oftest så er det motsatt, synes jeg i hvert fall, men... Det var egentlig litt nøytral i smaken. Mm. Det har jo snart smakt opp hele ølen. Ren og pen. Og det er nok brukt mest... ja, jeg vil nok tro mest pilsnermalt i den her sånn. Med tanke på hvor lys han er. Ja. Og kanskje litt karamellmalt for å få den gyllene fargen. Og... Ja, nå har jeg skum da, det forsvant på din. Ja, vet du. Du kan trylle, du. Jeg kan trylle. Men det er en øl du kan drikke mange av, tror jeg. Altså... Ja, den er fin i varme... på varme sommerdager. Ja, fin i Danmark. Fin i Danmark. Det er den. Engelsk øl i Danmark. Det funker det også, ja, vi har funnet ut nå. Funker veldig bra. Ja. Fuller's Honeydew. Altså et øl som lukter mer enn det smaker. Økologisk er det også, så det vil jo si at mens vi sitter og slapper av og koser oss i sola, så får vi oss noe sunt i tillegg. Veldig så viktig. Det er jo veldig viktig, ja. Det er viktig å tenke på iblant. Ja, i hvert fall nå i ferien hvor det blir mye grillmat. Åh, ja. Tusen takk for at du så på den videoen her sånn. Gi den gjerne en tommel opp. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så må du huske å trykke på... Abonner-knappen. Helt riktig, Lars? Ja, jeg begynner å lære nå. Har du gjort det? Nei, ja, faktisk. Takk for i dag. Skål. Skål. Jeg var redd bikkja var bak der, jeg var. Også her. Ha det. Ha det.